sesongen så langt, og vi henger med i cupen enda, og vi har mange toppkamper fremover nå. Det er vel det med. Hallais! Hallais! Hva du gjør? Vi har jo trening, så jeg skal ut og bruker alltid å trene litt på forhånd, vet du. Ja, du har vært på behandling nå, er det foten ser bra ut? Ja da, foten kjennes bra ut, så nå er det bare å teste at han sitter godt i krysset litt før treningen begynner, så armen er inne. Så silkefoten fra Ringvassøya, den er intakt til kampen? Den er intakt. Det er ikke bare, den er så god som ryktene sier. Ja, det er bra. Du, den her, har du sett den her filmen? Den med han Bekken på stranden, har du sett den? Ja, ja, når han er å skyte. Skyte opp i de søppelkassene. Du har jo blitt omtalt som Tromsø svar på David Beckham. Du har jo utseende med deg, men har du silkefoten? Ja, det vil jeg driste meg til å påstå. Uten å være for kokken. Jeg er jo en beskjeden fyr, men ja. Foten til han Beckham har jo nok. Det er Steffen, hva du tror? Beckham. Beckham? Ja. Han har jo utseende med seg. Ja, det har han. Han er jo en kjekk ung mann, men jeg vet ikke hva han har. Hva du tror, skal vi utfordre han? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Tør du å ta en utfordring, Remi? Bring it on. Bring it on. Ja, hva vi skal gjøre, Steffen? Det er jo mange ting vi kan gjøre. Altså, det å treffe opp i søppelbøtte, det har Beckham gjort allerede. Ja. Så hva vi skal gjøre? Kan ikke du ta og prøve å treffe noen av de stolpene på andre siden, Remi? Ta tre baller, så tar du tre stolper. Hvorfor ikke? Det er noe jeg føler innenfor min rekkevidde. Ja, lykke til. Og ikke omtrent ved midtbanen her. Ja. Dere må bare stoppe meg. For min del er det akkurat det samme, hvor langt unna det er. Ja, ok. Kan ikke komme noe nærmere enn det her. Nei, det der er greit. Hva du tar, du begynner med den ytterste her. Kjøre linja først, den ytterste der. Så den ytterste der. Så den i midten. Ja. Det høres bra ut. Nei, det går aldri til å gå. Åh, den sitter jo faen meg den også! Steffen Nyssen! Det er din! Ja, det må jeg si, Steffen, det her er nedtur! Ser du, han har litt sånn tendens til strekk bak i muskelen her. Kan ikke utfordre det fra ringen sin. Det her var jo fantastisk!